startet friskt. Herlig. Ut og campe i telt. 2 overnattinger. Det tungt, og det hardt. Men sola skinner, og livet smiler. Sant, Ulva? Hallo! Vi hadde litt problemer med å få tak i maggot. Det var det utsolgt for. Jeg skjønner ikke hvorfor den maggot-linja har blitt berørt av det som skjer nede i Rødehavet, men på et eller annet vis så har vi det. Så XXL får ikke maggoten inn. Her det store problemer med distribusjonslinja over hele verden, men Sport 1 i Kongsberg, de kunne jo levere da, på maggot-siden. Så det fikk vi ordnet, selv om det var jo stengt. Det var stengt, vi ringte dem, betalte med Vips, og de var elskverdige nok til å sette den maggoten på utsida av døra. Så det var veldig bra service. Så tok vi med oss opp hit, drepte den med kulde. Han skulle jo dø uansett da, Seljan. Jo da, det var synd at han ikke fikk leve det ene døgnet han kunne levd. Og turen starter med helt fantastisk vær, iskaldt på vidda, soloppgang og dis, og det var helt strålende, i hvert fall lysforhold da. Fantastisk altså. Det var kaldt, det var jo 18-19 minus, men sola tok litt. Kjempefin morgen å stå opp til med sola som kom oppover Møsvatn, og vi kommer oss for pakka inn i bilen relativt kjapt og setter og går utover Varland. Det jo kjempefint å kjøre på vinterveier, synes jeg, når det litt snø. Det var nydelig altså. Fantastisk morgen. Full av pepp. Lufta gikk litt ut av ballongen min når jeg fant ut at jeg hadde tatt med feil skisko, så jeg måtte gå med truger, som jeg heldigvis hadde med da. I stedet for ski. Ja, da begynte problemene. Jarli, hei. Du ventet på meg, du. Det var koselig. Ulva og jeg går der og setter camp, men Ellie tar camp her, du. Vi fant jo en fin camp da, en nydelig plass. Når vi kom opp på den campen, var kjempefin. Lå veldig fint til oppå en høyde, og med noen trær rundt, så det var en kjempefin camp. Det var nydelig, og vi jobbet bra. Vi hadde jo med oss spade. Den var laget av plastikk. Og for å komme ned gjennom det skarelaget, så tenkte jeg å gi den et lite push med foten. Det må gå. Jeg vet jo at den ikke tåler veldig mye sånn fotarbeid, men... Du graver, Seljan? Jeg gravde inntil nå. Jeg skulle gi den lite trykk på toppen her. Gikk ned 1000 knas. Se her. Denne er ikke noe særlig mye verdt lenger, så takk skal du ha. Inshallah. Jeg tror jeg går litt tilbake på ambisjonene med det bålplassen her. Og først så startet vi med å rigge camp, og du gravde deg ned i snøen mens jeg tråkket til med skia for teltet og var veldig optimistiske. Ja, jeg gravde meg ned i tide. Se om det hjelper litt på trivselen nede inne i teltet. Når vi så fikk rigget oss foran bålet og skulle kose oss, så hadde jo vi tatt med oss en øl. Det var jo egentlig det vi brukte mye tid på. Finne ut av og få opp den ølen. Ja, der. Se der, ja. Vi trenger en pinne. Vi må ha litt pinne.
denne grei? Nå blir det øl! Du får ta neste etappe. Jeg laget øl Ja, vent da! La meg flytte meg. Det var spesielt. Hva vil du ha? Carlsberg? Er det greit? Carlsberg, ja. Fint det. Lett og fint, lys og fint øl. Ja, purt eller urpurt? Purt Carlsberg. Ja, det skal du få. Ok, vær så god. Ja, det er litt slush her, vet du. Sånn. Åh, deilig. Kom igjen. Jeg skjønner ikke, det kommer jo ikke noe. Jo da, det kommer. Ja. Det er... Der ja, nå kommer det. Herlig. Det er mye godsaker. Ta litt, ja. Du skal ha litt, men skal du ha purt, eller? Ja, ta purt. Skal jeg helle ut den her, eller? Neida. Nei. Der, Kose oss. Nå skal vi kose oss. Skål, Bjørn! Skål, Kasper! Deilig å dra på tur. Tidlig på året. Ja, da er tusersongen i gang. Og når vi da til slutt fikk åpna den, for den hadde fryst dønn fast, den sjampiskorken, så var det jo det å få den i seg da, for det som kom ut, det var jo en slags ølslush som vi måtte spise med fingrene. Har du spist ølen din, da? Jeg har spist opp min. Du må spise den med fingrene, som en is. Du får jo ikke mer øl hvis du ikke spiser opp det du allerede har fått ut av det. Spis opp det du har fått. Fy faen, det er herlig ølslørs. Det er godt. Men fiskinga da? Slår det fra oss, eller? Hæ? Fiskinga? Den fiskinga, den tror jeg utgår. Ja. Og sakte, men sikkert så merket vi jo det at alt utstyret endret karakter. Ja, rett og slett. For meg så startet det når jeg skulle blåse opp liggeunderlaget mitt, og det var som en potetgullpose. Det med maten også, ikke sant? Vi skulle lage vann, koke opp vann til å lage oss realen. Bare komme i gang med hydreringa. Det er snø på gang. Det er vann på kjelen. Snart. Og der er vi litt på utstyr. Vi trenger mer utstyr, og vi trenger dyrere utstyr. Vi gikk kjempefella med å ta med gass i minus 20. Funker ikke i det hele tatt. Kjøss meg i brunøyet. Fy faen og kaldt. Det er gass. Ja, kjør på. Og så lurer jeg på, Ja. Bjørn Erik, frister dette til gjentagelse? Jeg tror... Akkurat nå så er det ikke det, men man får en sånn romantisk forestilling om det barske livet i kulda og sånn. Ja. Som 4 år, kanskje. Og en ting som også slo til da, mens vi lagde real turmat, var det at da var vi litt ferdig med å rigge og jobbe. Så jeg satt meg ned og begynte å fryse noe så inn i granskap. Det var helt panisk her i stad. Det var så jævlig kaldt på beina at hva skal jeg gjøre? Jeg kan ikke dra tilbake, så jeg bare gå og legge meg. Ja. Og det var jo tabben var at jeg hadde tatt på doble sokker i skoene og noen varmeputer. De varmeputene, de varma ikke, så de bare økte volumet da. Ja. Så vi fikk ut lufta. Nå har jeg fått, som du ser her, så har jeg fått skoene mine, føttene mine nærmere bålet. Og som et ledd av det her med å få varmeputene, så valgte jeg å ta den ene skoen, så valgte jeg 1 ullsokk. Ja. Mens den andre skoen så valgte jeg 2 ullsokker. Ja. For å se hva som funker best. Man merker det. Høyrefoten, den er bare litt kjip kjølig. Venstrefoten, den er så jævlig nå at jeg må ta av meg. Er det den med dobbel? Det vet jeg ikke! Nei, ja, Det ok. er spennende, så da får vi teste det. Ok. Jeg gjetter på at det er det med dobbel. Ja. Nå skal vi se her da. Ja. Kom igjen da. Ja. Her. Er det dobbel eller enkel? Det er dobbel Det sokk. er dobbel sokk som var kald. Ja, det var dobbel sokk. Og så kikket vi litt på Yr for å se hvordan utsiktene var, og da hadde det synket til 23 minus. Om en time, da var det 21, og så skulle det bli 22 neste halvtimen, og så skulle det bli 23. Vi har tap out. Vi pakket ned alt vi har, og drar igjen. Ja, 25 minus har vi ikke utstyr til. Nei. Så
Så nå har vi brent opp all veden, da, så blir det litt mer plass til andre ting. Jeg hadde jo begge soveposer som tålte 30, men som hadde komfort ned til 16. Og 23 da, jeg tror ikke det noe digg, rett og slett. Og hvis du så på bikkjene, så du at de hadde jo ikke noe særlig, og de hadde jo på seg alt vi hadde tatt med til de. Nei, det fristet ikke. Og da heiv vi oss rundt, fikk i oss den realen. Altså nå vet vi hvordan vi har det. Ja. Og så ta risikoen på å pakke ned mens det var i skumring. Hva ville skje da? Rekker vi å pakke ned nå før det blir mørkt? Eller setter vi oss i en verre situasjon? Det var sånn, og den beslutningen måtte vi ta dritkjapt. For jo lenger vi satt på den beslutningen, jo mindre sannsynlig var det at vi gjorde det som var helt riktig i de forholdene der. Da hadde vi brent opp 2 sekker ved og 2 tørre trær. Og en spade. Og en spade. Så fikk vi pakka ned i en hui og en hast, og det synes jeg gikk jævlig bra. Brukte en halvtime på å dra ned camp, mens vi var skikkelig forfrossen, og jeg ville jo ikke starte med å prøve å pakke for eksempel teltet ned i posen, for det hadde jeg ikke fått til, for det hadde endret så karakter, så det var mye som bare stappet ned i pulken. Fikk det på plass, og så begynte du å gå. Så begynte jeg å gå, og da var det jo i ferd med å bli klinmørkt, og når jeg kom bort til skutersporet, så hadde det blitt helt mørkt. Og da så jeg ikke deg. Så jeg ble stående der og vente, for jeg hørte at du holdt på baki der. Langt bak der hørte jo skia dine, så du var i gang. Jeg tenkte ikke å leite etter deg, men når du endelig kom opp til meg da viste det seg at du hadde hatt en liten tur tilbake. Hva skjedde da? Ellie var ikke enig om at du skulle gå fra camp. Ja, nei. Nettopp, ja. Så jeg måtte gå tilbake og hente. Skjønner. Fy faen. Så når jeg gikk ned fra camp da, så var bikkja mi i så dårlig form, og ville absolutt ikke ut på tur, så vi ble værende opp på camp. Måtte du bære av da? Ned? Nei, jeg tok av i bånd, men hun ville ikke bånd, og ville ikke gå i det hele tatt. Ville være på camp, hun. Hun hadde på en måte gitt opp da. Ja, hun hadde nok gitt opp, ja. Kollegaen til Scott som bare gikk ut av teltet for å dø, for ikke å belaste de andre. Gå og være i dårlig form, og så skulle dra på pulk, og gå litt for langt i kulda. Vi kjente det begge noe inn i granskauen i hoftene. Det der var en hard tur, så det å komme tilbake igjen til hytta da skjønte vi at dette her, det var en riktig beslutning. Det er sånn at du kan spille på Naked and Afraid. Ja. Da det noen ganger etter de Excel-episodene, så filmer de at dere i dusjen og spiser og sånn. Ja, du vet, alle de beste kokkene i verden menn, ikke sant? Det en liten ragu her med stekte pølsesnabber og tomatbønner. Det ganske gammelt egg, det hadde gått ut i oktober, men jeg tror det bra. Sopp, løk og ostemøvre. Enjoy. Jeg henter ketchupen. Så, da det servert. Godt å høre at dere på hytta, synes jeg. Det var bra vi tok den øvingsturen her før vi dro til Sydpolen. Ja, men nå vet vi i hvert fall at vi takler Sydpolen-miljøet. Ja. Så. Nei, nå vet dere jo at dere ikke gjør det. Nei, det ikke den lærdommen. Dere mestrer det godt, eller gutter? Hæ? Det synes dere mestrer av Sydpolmiljøet godt? Ja, jeg tror det bare er å stå på litt utstyr, egentlig. Ja. Ja. Selvfølgelig står på utstyr og med tusenlapper. Ja. Det er det vi gjør. Det står på finansieringen, som vanlig. Ikke sant, som vanlig står på finansieringen. Det derfor vi ringer til dere, våre viktigste aksjonærer. Ja. Dere får bare la meg bli rike på de greiene her, altså, hvis ikke. Ja, det sier jeg jo. Hvis ikke selger vi dere. Ja, det sier jeg jo. Må bruke penger for å tjene penger, vet du, Sissa.